Hallo alle sammen, og velkommen til en ny video her på kanalen. I dag så er vi tilbake med mer Minecraft. Dessverre får vi bare spilt demoen i dag og synd. Men neste onsdag, eller til onsdag, så lover jeg at da er vi tilbake. Ikke tilbake, men da er vi her på kanalen med Survival Games. Lover. Det er kanskje litt kjedelig når jeg spiller demon. Synes nok dere da. Jeg synes det er kjedelig. Det kommer opp det samme som i sted. Denne videoen kommer til å hette Vi blir jaget av monstre, fordi det begynner å bli litt kveld allerede. Så var ikke videoen så veldig lenge. Så det eneste jeg trenger er å bare drepte denne grisen, og så skal vi gå og hogge tre, og forhåpentligvis prøve å få lage oss et hus. Det, hvis ikke, det og hvis det blir enda en demo-episode, så får jeg bare samle opp alt det jeg kan, og så, ja, så lager jeg sånn, vi har 16 tre, det er litt lite. Det begynner å bli bekmørkt allerede, så jeg ser nesten ingenting. Det er litt... Det er 88 minutter igjen av demoen. Skriv i kommentarfelt om dere har spilt demoen ferdig, og om dere vet hva som skjer etter man er ferdig med demoen. Fordi jeg har bare 88 minutter igjen av demoen. Så... Skriv... I kommentarfeltet. Så da har vi... Vi må bare prøve å få sånne der kommandoer på. For da kan jeg gå til game mode C. Eller skriv om creative C. Nei, jeg tror Creative S. Creative S. Survival er S. Det går ikke. Det går ikke. Tror jeg. Oi, der var det mange zombier. Oi. Vi må bare fort oss vekk herfra. Vi... Kan ikke drepe den grisen nå. Hvis ikke så dør vi. Nå må vi bare rømme fra zombiene. Så det. Så. Så... da bare løper vi... Tilbake. Det blir snart mye bedre kvalitet på videoene her, fordi jeg får med en ny PC da. Så. Dere kan bare glede dere til, liksom, etter påske. Eller, jeg tror den kommer før påske. Ja, jeg tror det. Så nå løper vi på full fart her. Oi, nå har vi fått lenke på beina også. Det er litt sånn dumt. Tror jeg da. Åh, zombie. Zombie. Vi bare løper ut i vannet. Vi har ikke så mye liv igjen. Hvis liksom vi dør, så er alt sammen borte, og det er litt sånn sykt. Dette blir ikke så lang video. Jeg tror vi skal slutte straks.
Der er det noen sånne skeletten. Skeletter. Litt scary for når han borte. Borte der også. Oi, der var det spider. Der var det spider. Bare fort. Fort å drepe den. Fort å drepe den. Nei, nei, vi klarer ikke. Vi klarer ikke. Søren. Ja, jeg gidder ikke å prøve en gang til, fordi nå har jeg mistet alt. Så. Ja, jeg vil avslutte. Så i hvert fall, ha det bra.